Hei folkens, i dag spiller vi Survival Games med Tobi. Survival Games 7, dette er Survival Games episode 2. Så, ja. Ikke som meg. Det er ikke meg. Ja. Som meg tror jeg det er 5., hvis jeg tar ut. Gold Sword. Å nei, pass på! Hva er det? Der er en celle på å bare drepe folk. Jeg holdt på dette utfor, men jeg klarte meg. Hvor skal vi? Jeg kommer på å skal drepe den. Sånn. Hvor du er hen? Jeg drepte den. Jeg er med sånn, og jeg har full armor nesten. Jeg mangler bare, jeg har full Så du gold. ville ha fistfight? Full gold armor, jeg mangler bare bootsen. Her om jeg vil. Nei, det var en annen du som begynte å slå meg, derfor spurte jeg om han ville ha fistfight. Hvor du er hen? Jeg kan drive med mat. Jeg vet ikke, jeg er i en sånn hus. Jeg har gold igjen til deg. Hikker med folk da, men hvor skal vi møtes? Okay. Er du inne i et gult hus? Ja, det er ikke så kult, for jeg bare gikk inn i et hus. Jeg har gold leggings til deg også, og gold hjelm. Ja, men jeg trenger ikke leggings, for jeg har chain. Ja, det er så. Jeg har 3 waterbottle, men jeg bruker det ikke til Jeg har golden chestplate til deg. Jeg har det, jeg fant den etter. Ja. Åh, nice, 2 dia. Og GG chest. Ja, Herregud. GG chest. Hvor du er hen? Ikke i et hus, så lukter det. Ja, men hvor? Liksom, De er nærme spawn, ja. Jeg er rett med spawn, jeg er inne i sin grønt hus. ok, da kommer jeg mot spawn. Ok. Så kan jeg lage diasverd mitt også. Har du sticks? Ja. Om du er? Så du har diamond sword? Veldig snart. Diasverd. Akkurat nå. Nå er du GG. Er du i spawn, du? Ja, Ok, kom her. men jeg bare kraftig et brød. Jeg er rett i spawn nå. Eller, jeg er i spawn. Jeg er bare... Åh, jeg ser deg. Hei. Hey, Mitch, it's bench. I'm the chicken and hi, baby. Hey, der bare i. Ikke trenger du trenger dette. Vær så god. Du har stemsverd. Å, takk. Kom, Matti. Du må hoppe mot en... Vet ikke jeg. Nå kan jeg vise dere noe for de som ikke visste dette. Åh, du har toget det. Inni den dispenseren ligger der 5 bønn, og inni den der furnaisen ligger der en stikk som heter hotdog. Jeg vet det. Det er sånn hotdog. Det er sånn det ligger mat. Jeg vet det. Brød, ja. Det ligger mat inni. Om du har toget det. Nei, jeg klarer ikke. Eller her er stikk i tilfelle. Hei, hvor du gikk? Jeg gikk inn. Du gikk inn i det røde. Ja. Jeg ser deg du under meg. Se, du går opp en ladder her. Se, hva står der du er? Se. Faen, jeg gikk jo ut der. Så går du opp en ladder. Åh, men se her, Matti. Ja. 2 kister. Ja, det var bare mat og bue. En stikk. Ja, jeg gjetter deg det. Carrots. Jeg har bue. Har du pile? Nei. Ok.
Sword of 20 har jeg. Ja. Jeg hiver språket. Og det her jeg har vært. Det er det der grønne huset. Den vil jeg kjenne. Hvor du er? Hjelm du har. Den i gullhjelmen du gjetter meg. Og jeg har ikke en hjelm til deg. Og Jan, hvor du er hen? Om du gikk ned i størrelsen. Ja, men jeg ser en dritnærme deg. Hvor du er? Hei, du, jeg må ha den hjelmen fort. Jeg ser en dritnærme deg. Se, der er 2 stykker ute. Ok, du, vi tar dem. Du klarer det ikke. Kom igjen! Du croucher. Du sniker. Jeg tror de fighter. De er team, Er de? tror jeg. Nei, en target da. Ok, vi går etter dem. Og du har mat. Ja. Jeg har ingenting mat nesten. Ja. Eller jeg har ingenting mat. Har du fått noe? Ja. Skal vi gå og ta dem? Kan prøve. Jeg tror vi laster den opp uansett. Ja. Jeg vet ikke helt. Jeg laster det for det. Ja, for det tar så himla lang tid alltid. Vi finner et game. Jeg vil få det ut. Jeg skal se etter deg. Men du, jeg kan vise deg noe spennende. Hva da? Den kisten Der var kommer der. de! Hvor? Rett der. Du tar med dem. Hjelp meg, hjelp meg, hjelp meg. Kom. Nei, men ikke gå til dem, ikke gå til dem. La de heller komme inn. Penis, stikken inn. Jeg har 3 liv. Åh, han skyter med bue. Jeg er på. Wow! Hekkan jeg eide den ene. Jeg drepte. Hekkan! Åh, GG. Det var intenst game. Åh. Det var skills. Helt mæde skills. What the fuck? Du, jeg... det her i bu. Du, jeg har 2 iron til deg. Åh, jeg har sticks. Du gjedde meg jo. Jeg bare... Bare hive all driten. Det må jeg... Om du har bue? Jeg har iron chestplate til deg, ja. Eller jeg har hevet en bue. Ok. Men... Trenger du noe? Mark var like armor. Nei, jeg har iron hjelm da. Ah. Og det var dritnice som tok et 2-team. Ja. Så hiver jeg den. Du, der ligger en bue der. Jeg heiv den. Åh, ja. Men du, ok. Og der også ligger der en. Oi, sorry. Skulle bare peke mot den, så skjemmer du. Ja. Skal vi Ok. gå og lage iron sword? Ja, jeg gjør det. En person til DM. Du, Mathias er bare opp her. Hvor? Inne i dette huset her. Et nabohus. Jeg er bare oppe og tar en tier 2. Jeg er nærmere spånen. Ja, jeg kommer snart. Kan dia til deg. Ok. Hvis jeg dreper noen dyr, så kommer jeg i level 1, og da kan jeg bli enchante Iron Sword. Nice. Nå har jeg Iron Sword. Ja, bra. Nå har jeg. Det var en gala nice runde. Ja. GG on det. Ja. GG, just det. Det er GG, og så GG. Åh, helvete! Du, her er dia. Og du har pinne. Nei, Jeg gjedder deg igjen. ja, men jeg trenger jo ikke de, ass. Vent litt, skal vi se TL. Du, 3 minutter refill.
Du, der er han, jeg ser han. Vi slakter han. Ja. Han så kastrerer han, så ble han kastrert. Ja. Han var god, han var god. Han var GG. Vi springer. Du, vent, jeg tar en. Nice shot. Jeg drev han da. Jeg fikk 6-6, nei, drit meg litt. Han feilte ikke. Ja, men det er jo rifle nå. Ja, men du, vi burde ta han, for han kommer til å prøve seg. Så kommer han inn. Han satt meg. Ikke meg. Shit. Og du drev han nå. Nice. Meg og deg mot en annen. Det er rifle nå. Nei, det blir ikke det. Ja, akkurat. Du, jeg er full iron. Det er meg og deg mot Pixel. Boots til meg, eller hva jeg har. Pixel Lizzy, ok. Jeg har bare dette. Jeg har en dia. Jeg tuller. Dead Rage. Nei, trenger du mat? Faen, ikke se på meg. Du, trenger du mat? Ok da. Dead Rage, bro. Men du har noen piler? Ok. Hei du, jeg har. GG. En venn, IDK. Ein rekk. Sånn. Ein rekk. Sånn. Vi går og tar han. Wow, Matti, hjelp! Jeg dør! Hvordan i helvete klarte han det? Hvis han dreper deg nå, da hacker han nok. Jeg drev han. Han får en stykke over. Han brenner meg. Han drepte meg. GG. Jeg vet ikke helt om det var hacks eller ikke. Jo, han var jo dritlov, og så klarer han å drepe 2 stykk. Jeg synes sånn, Pixel hacks. Igjen så hadde jeg klart det. Joa, han skrev Joa til at jeg spurte om hacks. Ja. Tusen takk for at du så på. Legg inn like, subscribe og alt det der, så snakkes vi. Ha det!